Sola er en viktig matkommune, og Sola er en viktig jordbrukskommune. Faktisk så er det sånn at Sola kommune, vi er 69 kvadratkilometer store, og 41 kvadratkilometer av disse er faktisk jordbruksareal. Det er mange som ikke tenker på det, men vi er en stor jordbrukskommune også i dag. Dette kan bli litt skummelt. Da er det en glede for meg å få lov til å erklære Sola Smaksfest 2016 for offisielt åpnet. Fisking!